Martine, først og alt så må du fortelle oss hvordan det å være på landsforsamling i Valsignalis om dagen. Nei, nå kan man jo ikke klage. Det er jo helt fantastisk. Det er jo nydelig forhold og deilig vær og ja, bra folk, så da koser jeg meg. Som var første løkta på breen i dag? Nei, den var helt nydelig. En av de beste dagene. Vindstille og faste, fine spor og ja, sol fra vår himmel og ja, nei, da er det deilig å være kirøpig. Men nå nærmer det seg bergtøren og åpen i avsongen. Ja. Føler du at du har lagt ned den treningen som du håpet du skulle gjøre? Det gjør jeg absolutt. Jeg har fått gjort alt jeg skal. Så jeg kan ikke skylde på det. Føler du at du er på ditt beste nå enn du har vært før? Ja, altså det er vanskelig å komme opp på et lite lag og liksom få kjenne på selvtilliten. Det er det. Jeg har nok følt meg bedre sånn sett før når jeg har vært på utsida. Men sånn sett så er det jo litt vanskelig å si. Men i forhold til meg selv og mine egne, ja, jeg har jo en god følelse. Så nå er det klart at nå er det så mye trening, og man har jo enda ikke sluppet opp, så jeg flyr jo ikke rundt på breen der, men satser på å gjøre det om 3 uker. Har du vært en tøff overgang, eller å komme opp på landslaget? Ja, altså, treninga er jo mye av det samme. Jeg har jo trent bra før og sånne ting, men det å hele tiden se hvor lista ligger, da. Og ja, selv om du kanskje har din beste elgjupsintervall noensinne, så ser du fortsatt ikke Therese Johaug oppi heia der. Så da kan det liksom tanken slå deg om at hva er, hvorfor driver du med det her liksom? Men vet du det at det er til vinteren heller, da, og ja, man kan ikke sammenligne seg med de andre på laget. Ja, for du er jo på verdens beste landslag, ja. Så er det litt demotiverende av dette her å se at du er så langt foran? Ja, det er jo det kan bli, da. Men da må man jo ta med seg hver minste positiv ting man kan, og det er jo ikke noen dager så er man jo ikke så hakkende skjernt langt bak heller, og da er det liksom, da er det verdt det. Men du har jo vært i VM tidligere, du var jo aldri hjemme og fikk prøve deg der. Hvordan tenker du om Falun i år? Det blir jo ikke lettere å komme seg inn på et VM-lag fra Norge. Absolutt ikke. Men før VM i Falun så jeg hadde en veldig god inngang på VM i Valdresfjellet. Så hadde jeg en veldig god inngang på sesongen. Så ble det mye trøbbel underveis, og sykdom og diverse, og ja, fikk jo omgangssyken den dagen jeg fikk prøve meg på distansen der. Så jeg dro jo hjem, ble sendt hjem derfra med en følelse om at det var en veldig mislykka tur, da. Så sånn sett så er jeg veldig revansjesugen, og vet at hvis det ikke blir noe trøbbel, og ja, at jeg får gjort det jeg skal, så håper jeg at jeg kan være med der, ja. Men det er jo 10 km fri i år her, som du gikk i VM, og du har din sterkeste World Cup-plassering der med 8. plass. Ja. Føler du har mulighet til å kjempe inn på det laget? Det er favorittdistansen. Så hvis det er noe jeg har muligheten til, så er det vel det. Men det er klart at ja, jeg vet at jeg har gjort det jeg skal, og at jeg ja, fungerer bra om dagen, men jeg vet også at det gjør alle disse jentene på laget, og at alle er kjempesterke, og alle har tatt et steg. Så det gjør det ikke noe lettere, men sånn skal det være. Det er ikke noe vits å gå til VM og ha en lett vei inn, for det blir ikke noe lettere der heller. Du må slå de beste for å slå de beste. Hvis du ser bort fra VM, da, er det andre, altså andre mål og ambisjoner har du for verdenscupsesongen? Nei, det er litt vanskelig å si, men jeg er jo ny på laget, så jeg bør ikke ha de største forventningene. Og om det ikke skulle bli VM, så kan det jo gå bra i World Cup for det. Og eventuelt Tour de Ski, og det er litt sånn,
må ta ting litt underveis. Jeg jo ikke I den posisjonen at jeg kan velge å vrake ut renn. Jeg må jo bevise å bli kvalifisert. Så ja, målet vel egentlig bare å bevise at jeg har noe der å gjøre.